Hi, how are you today? The improved package has arrived. We're having it fitted in time for FP1. Have a look at the factory report. Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode med F1 2017 Career Mode. Da er det nok så lenge siden jeg har spilt F1 2017, men jeg har spilt det litt på fritida, men det er så lenge siden jeg har tatt opp til siden forrige episode. Men vi er tilbake. Vi kjøres nå i Spania, og som dere kan se ut i vinduet, så regner det. Så det skal bli et regnløp. Ok, før jeg setter i gang, så skal jeg si to ting. Det ene er hvordan kvalifiseringen har foregått. Jeg har enda på femte posisjon, men på grunn av at jeg måtte bytte keykasse, så ble jeg flyttet fem plasser ned i gitten, så jeg skal starte i tiende startposisjon. Og for den andre, så har Codemasters annonsert F1's kommende spill som heter F1 2018. Og den skal faktisk lanseres 24. august. Akkurat det samme helgen som Belgias Grand Prix skal kjøres i virkeligheten. Jeg gleder meg til å se hva det spillet har til å tilby. Så jeg er veldig spent. Så det betyr også at jeg kommer til å avslutte denne Let's Playen av F1 2017 Career Mode allerede i sesong 2. Siden jeg ikke har mulighet til å fortsette da. Men jeg skal prøve å fullføre sesong 2 av denne Let's Play her til spillet kommer ut da. Etter sesong 2 skal jeg faktisk bytte et team til et mye større team. Og det teamet skal jeg faktisk starte i det kommende forberedspillet. Så bare gleder jeg til det, folkens. Husk, 24. august. Kommentere det spillet. Men jeg har i hvert fall ikke sett noen trailer som Codemasters har lagt ut. Og ikke noe... ja. Så jeg skal faktisk lage en React-video av de aller første traileren og de kommende småtrailerne som kommer etter hvert da. Men det jeg vet er at de har fokusert mer på enda dypere karrieremodus, mye dypere enn det du ser i skjermen akkurat nå. Og ikke minst, flere klassiske problembiler. Og så får jeg bare håpe, Story mode i F1 2018-spillet. Tenk deg det, ja. Tenk om de vil kopiere FIFA, det gjør de. Alright, da er det full nok prat, så da er det bare å sette i gang med... It's damp, it's slippery, there's dark clouds as far as the eye can see. The rain is here then, and that's going to take away a lot of the grip, Anthony Davidson, and make turn one very interesting indeed. Yeah, it's these kind of conditions where you can go in with one of two mindsets. You either see it as an opportunity, or you're worried that all of your hard work's about to be undone. We've been stuck in these conditions now for a few hours, more or less this kind of intensity, so we don't seem to have too much standing water, so we're not likely to be starting behind a safety car. And like you say, Crofty, the charge down into turn one will be quite interesting. I think we're in for a cracking Grand Prix. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and Lewis Hamilton completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Bottas, Max Verstappen, and Ricciardo, Alonso, Perez, Ocon, and a Renault, Grosjean, Massa, Carlos Sainz, and Hülkenberg, Van Dorn, Kvyat, Kevin Magnussen, and Lance Stroll, Wehrlein, and Marcus Ericsson rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Ja, det blir bare masse regn, så da blir det ingen pitstops. Så vi kjører med full vett, så det gjelder jo bare å være forsiktig.
Så nå skal jeg faktisk gjøre, slå tilbake etter at jeg har både bryte i forrige løp i Russland. Alright, da starter jeg oppvarmingsrunden. Klare for et regnfylt løp i Spaniens Grand Prix på Circuit i Barcelona, Catalunya. Der er løpet i gang. Jeg må være varsom på bremsen så jeg ikke får noe så veldig mye hjulspill på grunn av all det regnet. Tresor Grosjean fikk en bedre start enn meg når vi kjører innover mot første sving. Her må vi være litt forsiktig. Det er veldig trangt. Det er tre bedre med Alonso, Ricardo og Perez. De krasjet i hverandre. Og så inn mot sving nummer tre. Jeg bare skviser forbi Alonso og Ricardo. Og så kommer jeg også Perez. Jeg på inneren av Perez. Jeg får det. Ja da. Ok, jeg aner ikke hvorfor lyden forsvant i den lille delen som forsvant. Så det er ingenting jeg kunne gjøre. Alright, jeg klarte å klatre opp fire plasseringer på de på allerede på første sektor. Det er utrolig veldig, det er utrolig flott. Nå svinger jeg over mot den andre zonen, men vi får ikke bruke DRS på grunn i dag på grunn av mye regn. Men vi får bare leve med det. Jeg får vel bare prøve å finne på en strategi på bensinforbruket. Her fikk jeg litt bedre utgang, jeg fikk julespinn. Nei, mot sjikanen. Ser som det er Vettel som nå leder, og jeg er oppe på en sjetteplass. Og det er fortsatt mange runder igjen, så da er det bare å kjøre forsiktig fremover, og ikke gjøre noe stort feil, så gjør noe stort feil. Og så må jeg passe på Perez, som ligger rett bak meg. Ser som det er kamp mellom Stappet og Bottas. Bottas prøver seg på utsiden, men han har inneren på sving nummer tre. Nei, nummer to. Og så kommer sving nummer tre. Åh, der står side på side mellom de to. Oi, der måtte Stappet gi seg. Oi, oi, oi. For en kamp de to har. Og så fikk Stappet litt dårlig utgang. Så nå ser det som vi har en mulighet til å prøve å gjøre forbikjøring på Stappet. Bare prøve å... Nei! Der jeg klarer jeg ikke å bremse i tide på grunn av regnet. Ok, jeg må bare være tålmodig, og så prøve å finne restrekning der jeg kan utføre forbikjøringsforsøk. Men der fikk jeg litt dårlig utgang. Stappen skal er på vei inn i depoet, så den skal må skifte til intermediates. Jeg vet ikke hvordan det blir med regnet egentlig, så det ser ut som regnet begynner å minke. Men hvor mye, det vet jeg ikke. Så ser det ut som Nico er også inn i depoet. Ser det ut som de skal prøve å satse på å bytte til intermediates. Nico is in the pits. Kanskje jeg vil vurdere å bytte til intermediate? Jeg tror nok relationsingeniøren min får bestemme. Må
om vi skal endre litt på strategien, eller om vi skal inn i depoet for å bytte. Ja, det sånn at det. Ok, nå tiden inne. Da får jeg bytte til Intermediates i denne runden. Bottas er også inne. Han er ferdig allerede. Herregud, han er rask. Han har en vaknest noe som kommer for meg, altså. Ok, nå har jeg kommet ut. Fabian Kvyat. Han har ikke vært inne enda. Han kjører fortsatt på full bets. Jeg kjører Ocon inn i depoet og har skiftet til Intermediates. Som betyr at jeg oppe på en femteplass. Og Vettel leder den nå. Han har en stor ledelse. Så nå er neste på lista, det er Räikkönen. Ok. Vi nærmer oss siste sektor, og det har ikke skjedd så mye dramatikk i dette løpet som jeg hadde trodde på forhånd. Men det blir faktisk stort sett kjedelig, og ikke noe spesielt som har skjedd. Så, Sebastian Vettel og Kittel Mållinja, og jeg kjører faktisk litt alene. Jeg er faktisk litt alene på denne, at ja. Det blir en sterk femteplass. I årets i Spanias Grand Prix. Bare krysse inn i mål der! Great drive. We're really happy with that performance. So, here they come now, out onto the podium. Wherever you go, anywhere in the world, the prancing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari, on the top step once more. Yes, det var Spania. Neste stopp Monacos Grand Prix. Så får jeg bare prøve å holde meg på veien altså, så jeg ikke krasjer i autoværdet. Tusen takk for at du så på denne episoden med F1 2017 Career Mode, og så ses vi til neste gang. Ha det bra! Tonight we're running on the right track.